Mandag 1. november 2021 deltok jeg på en samtale som stilte følgende spørsmål. Sykeliggjøres livet? Det var forfatter Erlend Våde som var primus motor for arrangementet i regi av organisasjonen Mental Helse og en forening som heter ROM, som står for Råd og Muligheter her i Agder. I panelet satt erfaringskonsulent Monica Strandmyr og daglig leder for ROM Agder, Anne-Marie Løland. På notatblokka hadde vi følgende spørsmål, og i andre del av arrangementet var det publikum i salen som stilte spørsmål. Men på vår agenda så hadde vi notert oss følgende momenter som vi ønsket å belyse i løpet av denne samtalen. Og her er da denne lista vår. Må vi slutte å kalle vanlige livsutfordringer og følelser for sykdommer? Er diagnoser, terapeuter og medisiner skadelige? Bør det psykiske helsevernet endres totalt? Hjelper det bare du får noen å snakke med? Blir vi bare svakere av å beskyttes og trygges hele tiden? Er det styrke og motstandskraft vi trenger? Er det viktigste av alt blitt smerteunngåelse, the pain avoiding society? Er behandlere eller terapeuter for mye generalister og for lite spesialister eksperter på det problemet folk har? Kan lidelse ha mening? At vi må gjennom det mørke for å få det bedre eller bli litt klokere og visere på andre siden av smerten? Så dette var altså en grov skisse til det vi ønsket å belyse i denne samtalen. Og nå skal du få være med til Cinemateket i Kristiansand. Det er altså 1. november. Det er høst, snart over i vinter, litt sånn kaldt og grått. Og det var kanskje 40-50 mennesker som hadde dukket opp denne dagen for å høre oss diskutere dette med hvorvidt samfunnet sykeliggjøres. Så velkommen til en spennende samtale som tar for seg en del viktige spørsmål knyttet til vår kollektive psykiske helse. Er vi egentlig på ville veier?